Jeg gjør panneløft med kikkhullsteknikk, og det har jeg gjort siden 2002 og har operert mange hundre. Det gjøres egentlig veldig enkelt med fem små snitt inne i hodebunnen. Slik at altså de arrene de er kanskje 1-1,5 cm lange, og de syns ikke, og de ligger også skjult inne i hodebunnen. Så med kikkhullsteknikk så løftes rett og slett bare brynene høyere opp, og du får ikke noe lang panne, eller et høyt hårfeste, ved denne teknikken.